3, 2, 1. 3, 2, 1. Kjør. Da har vi kommet til dagens lange oppgave, nemlig oppgave 4.3. Det første vi skal gjøre, er at vi har fått oppgitt en relativt enkel funksjon. F av x er lik 2x i tredje. Og vi skal da finne den deriverte av f av x først. La oss gjøre det med en gang. Det er enkelt. Vi kan da bruke hovedformelen ax opphøyd i nt. Så vi kan da skrive d dx av f er da lik d dx av 2x opphøyd i tredje, sånn her. Regelen sier 2 ganger 3 er 6x. 3 minus 1 er 2. Ferdig. Oi, det var jo lett. Vel, det er nettopp derfor vi har en formel, da. For det er lett. Formelen gjør livet enkelt for oss. Og vi ønsker nå å gi dere relativt vanskelige oppgaver for å virkelig, virkelig sette pris på denne formelen. For uten denne formelen så ville ting ha vært litt vanskeligere. Så la oss se på oppgave B. Nå skal vi finne den deriverte ved hjelp av definisjon. Og definisjon her er langt ifra enkel, og det er fordi at det er en grenseverdiprosess. Hva mener vi med det? Hvis vi nå har den funksjonen her f av x, så har jeg lyst til å tegne den opp i et koordinatsystem. Så la oss bare tegne opp f av x her. Sånn her. Så hva er den deriverte for noe? Jo, det er stigningstallet til tangenten som går langs et hvilket som helst punkt på grafen. Og denne tolkningen er ekstremt viktig. Det er stigningstall til tangenten på grafen. La oss velge et vilkårlig punkt på grafen. Her, x. Vel, sånn der. Det vi ønsker er å finne stigningstallet akkurat ved det punktet der. Vi husker jo at en av bruksområdene for å finne stigningstallet er jo for å finne ut hvor for eksempel stigningstallet er flatt. For da kan vi finne optimale punkter, enten bunnpunkt eller toppunkt. Så det er jo da en av grunnene til at vi så veldig, veldig gjerne ønsker den deriverte. Spørsmålet er hvordan finner vi den deriverte i det punktet? Ja, vi husker jo det at vi starter ikke med den tangenten, vi starter med sekanten. Så vi tar et annet punkt litt lenger borte her. Og nå sier de da bare x pluss en eller annen delta x. Og delta x bruker vi for å si at det representerer et lite steg. Hvis vi nå tar det steget her, så har vi kommet opp hit. Ok? Og da kan det være greit å tegne opp funksjonen her. Her er da f av x. Og her oppe er f av x pluss delta x. Ok? Og nå husker vi det at det vi skulle gjøre, er at vi tar tangenten mellom de to punktene. Nei, sekanten, mener jeg, mellom de to punktene. Her har vi sekanten som går mellom de to punktene. Og stigningstall til den sekanten, det er dette uttrykket inni denne lim-saken her. Så hvis vi nå begynner på oppgave B her, f av x pluss delta x minus f av x dele
på delta x. Dette er egentlig topunktsformelen for en linje, ikke sant? Hvor vi tar y2 minus y1 og x2 minus x1. Men vi har nå definert y2 for å være x pluss delta x da. Og slik at dette her er da x1, og dette er da x2 da. Altså, men dette er da fordelaktig, fordi at vi ønsker å fortelle dere at den deltaen, den er liten. Hvorfor det? Jo, for at jo mer i da trykker den delta x-en, jo mer den går mot null, jo nærmere vil den blå linja nærme seg den rosa linja, som vi faktisk ønsker. Og i grensen, her står det, lim betyr grensen når delta x går mot null, altså når vi flytter oss nærmere og nærmere utgangspunktet vårt, så vil da denne blå linja bevege seg mot den rosa linja der. Så dette her er jo da tangenten, og dette er sekanten. Så dette her er stigningstallet til sekanten. Så dette her er lik stigningstall til sekant. Og igjen så vil jeg da påminne dere om hvor enkelt det var å finne ut den deriverte her. Men når vi skal bruke definisjon, så er det langt ifra enkelt. Så denne formelen er virkelig nyttig. Ok, la oss nå først finne et uttrykk for sekanten. Og da skal vi ha i hodet at det vi faktisk skal gjøre, er at vi skal sette delta x lik 0 til slutt. Ikke sant? For da har vi flyttet sekanten til å være tangenten. Så vi fortsetter her. Så f av x pluss delta x minus f av x deler på delta x er lik. Og det er jo denne delen her som er arbeidsom. Å finne et uttrykk for stigningstallet til sekanten, til den blå linja, uttrykt ved x og delta x. Og husk at nå er det delta x som skal gå mot null. Til slutt. Hvis vi nå setter inn for f, så har vi at f er 2x i tredje, så da får vi 2, ikke x, men x pluss delta x opphøyd i tredje. Minus f av x deler på delta x. Og det er akkurat dette ledet her som er plagsomt. Nå kan vi ikke bare sette delta x lik 0, og så vipps, så har vi svaret. Hvorfor ikke? Her står det f av x, som er da 2x i tredje. Hvorfor kan vi ikke sette delta x lik 0? Bare sånn. Sette inn for delta x lik 0. For delta x deler på noe, og når det noe er 0, da blir det problemer. Så hele oppgaven her er at vi er nødt til å skrive om slik at den delta x-en forsvinner. Litt sånn som vi holdt på med når vi trente på asymptoter, husker dere det? Når vi skulle finne en asymptote, så hadde vi ofte null i nevneren da. Og da måtte vi skrive om uttrykket. Det er akkurat samme affæren må vi gjøre nå. Så, vi fikk opp, så det vi må gjøre noe med er den parentesen her. Et eksempel er, kanskje vi kan regne den ut. Why not? Da må vi først kjenne formelen for den her. X pluss delta x opphøyd i tredje, og det husker vi helt tilbake igjen til forkurset, hvor vi hadde den type uttrykk. Og uttrykket er da oppgitt som en fotnote, så dette her kan vi ganske kjapt skrive opp som følgende. 2 ganger x i tredje pluss 3x i annen delta x pluss 3x delta x i annen pluss delta x i tredje. Og så skal det være minus 2x i tredje som før. Og så skal vi dele alt på delta x. Så hvordan kom vi herfra til hit? Jo, det står i en fotnot i oppgaven
vad detta uttrycket här är gitt som. Man kan också bruka pilmetoden två gånger för att finna ut det här, hvis man önskar. Nu ser du det, att här står det 2 då. Och det står 2 gånger x i tredje och så står det minus 2x i tredje. Yes, då kan ni stryka bort den. Och det är akkurat det vi önskar. Varför det? Vad sitter vi igen med då? Jo, vi sitter igen med följande ting. 3x i an gånger delta x plus 3x gånger delta x i an plus delta x i tredje. Dele på delta x. Det är det vi sitter igen med. Men följ med nu. Det är delta x här, det är delta x i an här och det är delta x i tredje här. Så nu kan vi stryka delta x:en som är i nämnaren. Och det är akkurat det vi önskar, för det var akkurat det vi hade problemet med. Att hvis vi nå bare setter delta x lik 0, så ser det ikke så bra ut, for vi skal da dele med noe med 0. Men nå kan vi stryke her. Så vi kan stryke 1 der, så kan vi stryke 1 der, og så kan vi stryke 1 der og skrive 2 der. Og så stryker vi den. Hva sitter vi igjen med? 3x i an pluss 3x delta x pluss delta x i an. Vel, nå er det enkelt å sette delta x lik 0. For nå har vi ikke noe delta x i nevneren. Så når vi nå skal da finne den deriverte, altså ta grenseverdien, df dx, som er da lim, når delta x går mot 0, det betyr at da skal vi prøve å sette delta x lik 0 her, i dette uttrykket her, av f av x, plus delta x minus f av x eller på delta x. Men detta har vi ju akkurat regnat ut, så nu kan vi då sätta rätt in här. Då får vi lim delta x går mot 0. Inte tänk så mycket på vad lim egentligen står för, bortsett från att vi tar gränsvärdet. Och så då sätter jag in detta uttryck här. 3x i an plus 3x delta x plus delta x i an. Sånn. Men nå ser vi då det, at her er det ingen delta x, og det er jo delta x vi skal sette mot 0, så dette her blir da 3x i an plus 3x ganger 0 plus 0 i an. Og det blir 3x i an. Oh yeah! Det var... Ja, nå glemte jeg det totallet i da. Så det skal stå 2 foran her. Foran alle disse. Det skal stå 2 foran der. Skal det stå 2 ganger alt samme her. Så blir 2 ganger 3 der, så blir 6 da. Beklager for det. En liten leif. Men det som er viktigst her er at 6 i an ble også 6x i an. Her, altså, 6x i an. Så, hva foretrekker du? Formel eller definisjon? Jeg vet hva jeg foretrekker.